Velkommen, Per Yngve Monsen. Takk, takk. Bruker begge navnene, ikke sant? Jeg bruker begge navnene. Jeg har akkurat ventet meg til å være fornøyd med. Jeg har dobbelt navn, ja, Dag Thomas. Jeg synes det har vært så flaut hele tiden. Så nå jeg måtte bli over 50 før jeg tok godtok. Jeg synes det var ordentlig da, å bli kalt begge navnene. Du, denne podcasten har kommet i stand på superraste. Ja. Ringte jeg deg første gangen, var det lørdag, eller? Nei, det var søndag. I går. Ja, det var i går. Ring meg søndag morgen, ja. Så det var super. Nei, det var en fyr som jeg har hatt litt kontakt med, som visste meg den siden din. Ja. Så spør jeg, en podcastkandidat? Han sa, ja, han en helt. Ja, det ikke verst. Han en helt. Fordi ja, du kan jo fortelle litt om deg selv. Du kommer rett fra opp i Høge her, du. Du like gammel som meg nesten, eller du litt etter? Ja, vi sitter jo nå på Abelsø, og jeg vokste opp på Skullerud. Så det jo bare et steinkast eller så unna. Med tre brødre. Og, ja. Ja. Og han ene kjendis. Ja, han ene kjendis, ja. Jeg har satt det. Jeg begynner å bli rimelig leire, men... Da skal jeg ikke gitt å snakke noe mer om det. Jeg holder å snakke om Larsmann, ja. Nei, la oss snakke om noe annet. Fordi du driver, du har vært, var det en av de første største varslingssakene i Norge, det der greiene der, eller? Ja, det vil jeg jo si, i hvert fall, den ble veldig stor, ja. Siemens-saken. Mm. Jeg satt jo som divisjonsøkonom i Siemens, jeg ble jo rekruttert fra Forsvaret. Mm. Gikk inn som divisjonsøkonom i 2000 i Siemens Business Services, og så vant vi en kjempekontrakt med Forsvaret. Siemens, er det noe Siemens lenger? Ja. Det er datamaskiner? Ja. Det er jo det er ikke bare datamaskiner, nei, Siemens nei. Er inne overalt i jeg håper å si nesten alle offentlige instanser. Ja. Ja. Mm. Det er store. Ja. Ja. Mm. Innenfor Forsvaret, innenfor medisin, innenfor transport, ja. You name it. Og det et av verdens største selskaper. Ok. Ja. Og det like mange ansatte som det folk i Oslo. Ja, og det såpass, ja. Det bare Siemens, for den jeg så på datamaskinen, så heter det vel Fujitsu Siemens, eller? Ja, det riktig. Det lenge siden nå, da. Men det riktig, det var en del, altså det som har omhandlet datamaskiner den gangen. Ja, for det var datamaskiner var det før. Ja, det riktig. Ja, det det fortsatt, da. Men... Men den gangen så var det Fujitsu Siemens maskiner som vi leverte blant annet i Forsvaret. Ja, ja, ja. Den gangen jeg jobbet der. Mm. Bare fortsett, unnskyld at jeg er overfor. Ja, da skal jeg fortelle litt sånn kjapt hva det gikk ut på. Ja, klart det. Mm. For jeg satt jo som økonomiansvarlig da, for den divisjonen. Mm. Og så ble det jo en del overfakturering da. I forhold til den kontrakten som vi vant. Det var jo en kjempestor IT-kontrakt. Med Forsvaret. Den gang så var det antageligvis den største IT-kontrakten så langt i Norges historien. Og du var tilknyttet av Forsvaret. Var det en sånn kontakt, var det en sånn greie den prøvde å lage en forbindelse? Nei, det vet jeg ikke. Det vet jeg ikke, men altså, jeg hadde i hvert fall en god del kjennskap om Forsvaret, og om Siemens kanskje så noen sånne fordeler i forhold til det, det antar jeg. Mm, mm. Og i alle fall så ble det jo sånn da, så endte jeg opp med økonomiansvaret for veldig mye av den utrullingen av hardwaren i forhold til den leveransen til Forsvaret. Mm. Og det gikk jo, det var mye som skjedde da, altså fordi dette selskapet, Siemens Business Services, før denne kontrakten så hadde jo selskapet levert ganske dårlig i en årrekke. Ja. Så samtidig med at vi vant denne kjempekontrakten, så ble den gamle direksjonen sparket, og vi fikk en ny direksjon. Mm. Og med det så skulle liksom trenden snus, og dette Siemens Business Services skulle da gå med overskudd som følge av denne kontrakten. Mm. Det var så det var en viktig, svær kontrakt, ikke sant? Veldig viktig. Mm. Og så kjørte man det ut, da, og så ser man jo at, her var det en del kostnader som man ikke hadde helt tatt høyde for, og etter hvert så begynte det å, med en gradvis overfakturering av blant annet hardware-leveransene. Mm.
Og det gikk jo også på at man hadde kickback-ordninger, jamfør Fujitsu Siemens PC-er. Altså man solgte jo, altså man kjøpte jo PC-ene til en overpris, da, kan du si, okay. fra leverandør. Mm. Ikke sant? Og så kunne vi legge på en prosentsats opp på det, som vi da fakturerte forsvaret. Mm. Og så fikk vi de pengene tilbake, altså den, oh, ja. Den overprisen, ikke sant? Mm. Den fikk vi tilbake fra leverandøren mm. i det skjulte. Så det liksom en sånn kickback-ordning. Ja. Det var en av måtene. Fordi de hadde underbytt eller bytt for lavt på, for å få den kontrakten, og så klarte de ikke, så måtte de jukse for å få det til? Ja, i alle fall så utviklet det seg sånn. Altså jeg, nå begynner det å bli så lenge siden, nå husker jeg ikke detaljene faktisk. Nei. Men når var dette her? Det var jo i, vi vant den jo i 2001 mm. Eller i 2000 og så var det vel i 2001 at jeg begynte å se at vi hadde begynt å bygge opp en ganske stor balansepost mm. Mm. med midler som egentlig tilhørte forsvaret. Ja. Så spurte jeg jo da direksjonen. Da, var du økonomiansvarlig også? Ja, for den divisjonen. Ja. Og jeg begynte jo liksom å, ikke sant, disse pengene lå jo i balansen. Mm. Og det betød jo at vi hadde jo ikke bokført det, så det var ikke noe svindel på altså det blir det jo ikke før man først bokfører pengene, altså man tar pengene inn i lommeboka liksom. Ja. Men det lå i balansen, og så rett før årsavslutning, så veldig kort da, så fikk jeg og markedsjefen skrevet et brev, et notat til ledelsen, hvor vi ba om, å, eller gjorde de oppmerksom på at kontrakten ikke var overholdt, og at de måtte ta det opp med forsvaret, hvordan det skulle forholde seg til disse midlene da. Mm. Det var til ledelsen i Norge, ikke sant? Ja, ja. Mm. Det var, og det er din jobb, eller? Ja, ja, altså, men grunnen til at vi gjorde det, det var jo fordi vi var redde for at ledelsen hadde tenkt å bokføre disse midlene. Ja. Ikke sant? Ja. Også fordi det gikk jo ganske dårlig med disse andre divisjonene. Mm. Og uten... uten det jukset der, så... Ja, så ville jo resultatet sett helt annerledes ut, ikke sant? Mm. Så vi hadde jo en sterk mistanke om det, fordi vi hadde snakket om det tidligere, og jeg hadde jo pushet på ledelsen. Men nå sa du vi... Ja, det var ikke bare meg da, nei, som var med i den, som var bekymret, kan du si da. Nei. Og så opplevde vi da, etter at jeg hadde skrevet det notatet, så ble det helt tyst. Det gikk noen dager over året, eller regnskapsåret, mm. så kunne vi konstatere at midlene var blitt bokført. Mm. og overført på andre, i andre divisjoner i selskapet. Litt annerledes enn det du, ja, ja. På grunn av den brevet ditt, ikke da? Og disse pengene, ikke sant? Det var jo da, jeg husker ikke hvor mange millioner det var da, men det var ganske mange, det var et par titals millioner, tror jeg, ja. Som da ble overført til andre, avdelinger. Mm. Og det fremsto for forsvaret som om kontrakten var overholdt, Mm. Og disse, alle våre divisjoner gikk plutselig med overskudd. Ja, det fordelte litt på alle divisjonene. Ja, ja, fordelte, så, ja mm. og plutselig så ble jo denne direksjonen nærmest geniforklart i Tyskland, vet du. Men du, da er det vel flere økonomiansvarlige folk som er inne i bildet her, og, ja, ikke sant? Ja, ja. Ikke sant? For alle divisjonene hadde sin egen... Ja, alle visste om dette. Alle visste om det, ja. Ja, ja. Mm. Og den overfaktoreringen, og det spredde seg jo til andre... selskaper også, eller andre kunder av oss. Det var ikke bare forsvaret som ble overfakturert. Nei. Det var posten, det var A-etat, skattedirektoratet. Hele tiden norske staten, altså. Ja, ja. Mm. Og for meg så var det veldig alvorlig, og jeg var sterkt bekymret, for jeg tenkte jo at blir det en revisjon her? Så er det du som får svi? Ja, hvem er det som får smake på dette da? Ja. Jo, jeg er høyst sannsynlig en. Og mens direksjonen ville gå fri. Mhm. Også med det notatet som vi skrev, mm. så visste vi at da hadde vi bundet opp direksjonen til de hendelsene. Mm. Ikke sant? Sånn at vi hadde på en måte
på en måte sikret dere litt ja, der. Ja, vi gjorde det. Mm. Og vi var veldig forsiktige i måten vi formulerte oss på. Mm. Men dere tok en kopi av det og at det ble sendt og sånne ting, ikke sant? Yes. Mm. Og det var da også før de hadde foretatt noen transaksjoner med disse midlene. Mm. Og så sa de ingenting om dem. De bare tok midlene og overførte dem. Og da, først da, var svindelen et faktum. Mm. Og så skjedde det, og etter det, jeg fikk jo også bonus, vet du, og jeg synes det her var kjempeproblematisk. Så jeg opprettet en egen konto, ja, hvor jeg satt de pengene inn på, fordi okay. jeg regnet med at Dette... kanskje jeg en dag må tilbakebetale. Ja. Ikke sant? Og, hvor mye penger fikk du da? Jeg husker ikke om det var 100 000 eller noe ikke sant? Sånt. Ikke sant, så det var jo lite, for det er jo ja, en stund siden. Ja, ja, ja. Mm, mm, mm. Så det var jo mye penger, mm. og direksjonen fikk jo langt mer enn det. Ja. Ikke sant? I bonuser, ja. Ja, mm. Og jeg husker jo, jeg hadde jo flyttet til et samme kona da, til et hus, og vi hadde nettopp fått en unge, kolikkunge på toppen av det hele. Koster penger også, ja. Ja, ja, skrikerunge, kolikk. Mm. Oh, ja, okay, ja, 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 ja. Så jeg sov jo dårlig om natta, bare på grunn av det da. Ja. Og så hadde jeg det med jobben i tillegg, og jeg opplevde det som veldig problematisk. Og forsøkte faktisk å søke jobb andre steder, mm. men jeg nådde ikke frem. På den tiden så var det arbeidsgivers marked. Ja. Ja. Og jeg måtte ha et visst nivå på lønnsinntekten for mm. å betjene liksom... Du satt deg i ja, den situasjonen. Yes, den posisjonen jeg var i. Mm. Så jeg var støkk i Siemens, forsøkte liksom å bare skyve det unna, men det ble bare verre. Overfaktoringen bare spredde seg jo da. Og folk begynte å tenke at det var helt naturlig måte å drive virksomhet på. Ja. Og jeg synes det var... Du, bare spørre litt, den direksjonen, hadde de hatt noe tilknytning til jobber innen staten før, eller sånn, er det noe sammenrøre der? Nei, det hadde de ikke. Nei. Jeg vil ikke si at de hadde noe knytning mot staten, sånn sett. Nei. Men det var ikke sånn Siemens holdt på, for eksempel. Det var jo, der var det jo å invitere kunder på lag og... Og båtturer og striptease og ja, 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 ja. Penger satt løs på den måten da. Mm. Og det med smøring av kunder, ja. Ikke sant? Det var jo egentlig først etter Siemens-saken at det kom ganske tydelige regler ja. På hvordan offentlige tjenestemenn skal forholde seg til mm. kunder, nei, til leverandører. Ja. Fordi det var smøring, eller den ja, ja. Måten å behandle offentlige tjenester. Ja, det var ikke Siemens alene om. Nei, det var vanlig derfor. Det var vanlig, ja. Ja. Men ikke sant, det påvirket jo, og det gjorde jo at Siemens utvilsomt fikk fordeler, mm. Selv om de kanskje leverte noe som kostet mer for staten mm. enn andre konkurrenter da, ikke sant? Mm. Men i alle fall, så går jo da dette neste året, og det samme skjer, man bygger opp en stor balanse med midler som egentlig tilhører forsvaret. Og jeg har egentlig fått nok å bestemme meg for å varsle til Siemens Tyskland. Mm. Og det gjør jeg i når var det da? Desember 2003. Mm. Og sender da anonymt et skriv med en rekke altså dokumenter, da, regnskapsdokumenter som viser hvordan vi har gått frem. Mm. Og hører jo ingenting. Det går en par uker ut i januar 2004. Da oppstår en episode med økonomidirektøren da, som kommer inn på kontoret mitt, husker jeg. Og plutselig så får jeg beskjed om at jeg har ikke hjemmekontor lenger, til tross for at jeg hadde da et kolikkbarn hjemme, ikke sant? Det var sånn, så jeg tenkte kanskje, hadde dette noen sammenheng med den varslingen, liksom? Men antageligvis ikke, han likte bare ikke meg antageligvis da. Og så går det et par uker til, og plutselig så detter en e-post inn da, hvor på en... Jeg husker ikke om det var en mandag sånn klokka 9, hvor alle lederne i selskapet har fått beskjed om å møte. To timer senere, på dette hovedmøterommet vårt, mm. i 3. etasje, mm. Sammen med direksjonen.
Jeg snakket jo litt med deg om dette her tidligere. Ja, ja, ja. Men det kanskje greit at jeg... Ja. Det jo... Ja, ja, ja. Og i det jeg... ikke sant? Svetten står jo ut av panna på meg da. Og da begynner du å skjønne hva ja, for det er. Kanskje ikke skjønne, for jeg tenkte jo at det, altså, det kan jo ikke være sånn at dette her gjelder denne varslingen. Nei. Fordi Siemens var jo registrert på Nasdaq-børsen i USA. Riktig, det var det du sa. De hadde jo sterke etiske retningslinjer, og det var veldig tydelig at... Ja, forklar hva det at de registrert på Nasdaq-børsen betyr angående det med varsling. Ja, dette her har med hvordan regelverket i USA. Ikke sant? Det for, altså vilkår da, for å være registrert der for eksempel, det at... altså det å gå etter varslere for eksempel det fremgår så var det da 10 års strafferamme hvis det var klart at arbeidsgiver altså ledere der hadde gått etter varslere for dette hadde du satt deg inn i ja så det visste jeg jo så jeg tenkte at Siemens de jo seriøse så at dette forholder de seg ordentlig til så jeg klarte liksom ikke helt og selv om jeg virkelig var angstfylt da, så tenkte jeg likevel at det ikke mulig. Nei. Ikke sant? Mm. Og så når klokka fem på 11, så går jeg ut da. Så at, tida har jo snærla seg i gårde da. Mm. Og i det jeg går ut, så ble jeg stoppet av divisjonsdirektøren som sitter inn på sitt kontor. Det jo glassvegg, så han ser at jeg går ut da. Og han brøler til meg mens han sitter i telefonen at jeg skal vente til han klar. Ja. Og for dere skulle gå sammen? Vi skulle gå sammen, ja. Og så, han sitter jo der og skravler da, i telefonen, og et minutt eller to over 11, så kommer han ut. Og vi, ja, kjempet en mann, 2,10 høy da. Vi går bort til heisen, jeg kikker opp på han og spør om han vet hva dette møtet skal dreie seg om, fordi det fremgikk ikke noe agenda. For dette møtet. Og det var litt... Ja, det var spesielt. Mm. Det sjeldent. Mm. Og liksom alle lederne skulle møte. Mm. Og han bare mumler, grynter, eller hva det for noe. Og det får meg enda mer ubekvem. Og jeg er så nervøs at hendene mine, de dirrer. Så jeg må putte de i bukselommene for å skjule den nervositeten. Mm. Og så oppe i treetasje, i det han liksom tar i dørklinka inn til møterommet, så sier jeg at ja, jeg må bare bort i kopirommet for å hente meg en kaffekopp. For motet svikta meg rett og slett. Jeg trengte litt tid på meg til å liksom forsøke å bygge meg opp da. Mm. Så han går inn mens jeg går på kopirommet, og den kaffekoppen som jeg da helte opp da, den måtte jeg sette fra meg, fordi jeg var jo så nervøs at all kaffen bare skulpa over. For du virker ikke på meg som en veldig nervøs fyr, altså. Nei da, men jeg var det da. Ja. Også fordi, ja, altså jeg tenkte jo på, altså hvis dette er dreit seg om varslingen, ja. Så visste jeg jo at selv om jeg hadde sendt dette anonymt, og fra hovedpostkontoret i byen, ja. Sånn at jeg passet på at det ikke sendte det fra området vårt da, ja. Her på Skuller og Abelse. Ja. Ja, for det lå opp på skuldre, det der, stemmer det der? Ja, det lå jo på Alnabru da, eller, ikke sant, Alnabru, ja. Ja, nå falt jeg litt ut. Jo, og så går jeg tilbake da, til denne møteromsdøra. Ja. Jeg står utenfor der en 15-20 sekunder for å liksom lytte, og jeg hører jo ingenting. Nei. Og det er jo litt merkelig. For det har jo begynt. Møtet har jo begynt, ja. Så er det helt stille, og så skal jeg liksom manne meg opp da, for å åpne denne døra, og til slutt så klarer jeg det, og i det jeg drar den opp, så ser jeg jo et stappfullt møterom. Det er et svært lokale med noen kjempemessige møtebord, og helt i enden på høyre side, så sitter da direksjonen, altså direktøren og økonomidirektøren, og de ser rett på meg med hat i blikket. Mm. Og da skjønner jeg jo hva dette dreier seg om. Mm. Det er helt stille. Jeg leiter etter en plass da. Mm. Helst så langt unna disse to som mulig, ikke sant? Men det er ikke det. I forsøk på å hente meg da. Ja. Og det er det ikke. Det er satt av en eller to plasser helt oppe på høyre siden av direktøren. Og da begynner jeg å tenke, det er derfor han drøyer deg, så du måtte sitte der oppe, ikke sant? Det tenkte jeg også. Ja da, så jeg ble tvunget da, til å gå nesten en sånn der kanossagang rundt forbi alle disse lederne, ja. Før jeg
omsider kommer til den der stolen og dumper ned. Og i det jeg liksom dumper ned, så reiser direktøren seg opp, og han, det er liksom samme avstand som det er mellom oss to, mm. og han reiser seg opp, kliner den konfidensielle rapporten min, altså den varslerapporten jeg sendte til Tyskland, mm. den slenger han i bordet, og brøler ut. Vi har en muldvarp, høyt oppe i systemet, han skal finnes og sparkes, mm. og vi har allerede sporet denne rapporten, til å komme fra Oslo hovedpostkontor, men vi kommer ikke til å gi oss med det. Og mens han brøler dette ut, så ser han rett på meg. Mm. Og jeg forsvinner jo nesten i en sånn tåke, vet du, og tenker at fy fader, nå... Ja, der forsvant karrieren min. Ja. Jeg kommer aldri til å få en decent jobb igjen. Kanskje jeg er så heldig å kjøre drosje, mm. for det gjorde jeg i studietiden, blant annet. Mm. Og tenkte at skal jeg hjem til kona og forklare dette her? Mm. Og hun visste ingenting om det. Nei, altså, hun visste litt om problemene. Nei, hun visste jo at jeg hadde varslet. Ja. Men at, og ingen av oss hadde tenkt oss den muligheten. Nei. At ledelsen i Siemens Tyskland, de hadde jo sendt dette tilbake til ledelsen, konsernledelsen i Norge, og for å gi dem lov til å holde et eget møte for å ta varsleren. Mm. Det er jo helt absurd. Mm. Og disse anklagene kom jo da under møtet, men jeg husker at jeg bare nekta. Mm. Jeg trengte jo tid på meg til å tenke ut hva i all verden, hvordan skal jeg gå frem nå? Mm. Og samtidig som jeg liksom er i den tåka og høre meg selv nekte, liksom. Men hvor ble det da? Vi? For du sa første gang dere leverte i den greia, ja, men, da var det vi. Ja, men det handlet jo om dette notatet. Ja. Ikke sant? Ja, jeg vet det. Ja, men han ville ikke være... Men i forhold til varslingen, så var det ikke det. Han ville ikke være med på den. Nei, da var utgangspunktet meg. Ja. Mm. Men jeg går ikke så mye inn på det. Nei. Men kanskje litt hjelp har jeg fått. Fra noen For du må jo ha støtte noen steder, ikke sant, for å tørre å gjøre det der. Ja, det var, ja da, det var fint lite. Mm. Ja, for jeg kunne ikke dele det med så mange. Nei. Ikke sant, og det var jeg som hadde tilgangen til disse tallene. Mm. Fordi jeg satt som økonomiansvarlig. Mm. Ikke sant? Og i det liksom jeg sitter der da med, og ikke helt klarer å ta og ikke helt klarer å ta det innover meg da det absurde som skjer, ja. Så ser jeg at økonomidirektøren, han tar denne konfidensielle rapporten bort til seg, snur den rundt, og så ber han alle om å reise seg opp for å gå gjennom den rapporten, for å se om de kjenner hvem som kan stå bak. Så jeg sitter jo da og ser på at alle står omtrent som en matkø for å gå igjennom rapporten en etter en. Mm. det er helt ubeskrivelig. Mm. Møtet varte kanskje en time eller annen, men det er den lengste opplevelsen jeg noen gang har hatt. Altså, sånn, ja. Og jeg vaklet ut som siste mann, kom ned til kontoret mitt, og der ble jeg stoppet første gangen. Altså, for det første avhøret, kan du si. Mm. Jeg ble utsatt for en lang rekke av de. Men da, det, når du leverer litt notatet, da var det med fullt navn og sånn, ikke sant? Ja. Så de hadde litt sånn peil på hvem det skulle være, ikke sant? Selvfølgelig, ja, de visste jo det. Ja, ja. De visste det. Ja. Men de skulle ha det fram. Ja. Ikke sant? De skulle samle alle disse råtne egga i en kurv og få sparket alle. Mm. Det var liksom det jeg tenkte. Mm. Og jeg var jo så sjokkert da. Og egentlig så hadde jeg vært naiv, for jeg hadde ikke samlet noen dokumentasjon. Ikke sant? Så jeg tenkte at hvis jeg blir, reiser hjem nå og bare er sykemeldt, ja. Ikke sant? Så har jeg ikke noen mulighet til å vinne frem om jeg skulle liksom forsøke å ta opp kampen senere. Nei, for du tok ikke vare på det du sendte til Tyskland da. Nei, det var jo egentlig ikke så mye, fordi jeg ville jo at de skulle komme og ha en audit her oppe i Norge. Mm, ja. Og da ville de jo se det med en gang når de går gjennom, for jeg kunne ikke gi dem alt for mye heller. Nei. For jeg tenkte jo at jeg i hvert fall skulle forsøke å beskytte meg selv litt grann da. Ja. Og jeg så jo for meg at det kunne hende at det kom til Norge. Mm. Men likevel så... Ja. Så ble det voldsomt sjokk når det virkelig ble klart at det skjedde. Mm. I alle fall så... Det er bare en ting jeg tenker på. Når man leverer altså så sensitive utstyr til forsvaret av etat og norske staten og sånne ting, da er jo, når vi vet jo det, at det er sånn... Da har man plutselig... Da må man ha jævlig godt
tillit. Det jo datasystemer, det kan jo være hemmelige, jeg vet ikke, at man kan få noe info derfra senere. Man må stole veldig på den leverandøren, ikke sant, av sånne systemer. Ja, det... Ikke sant? For ja. Det er jo, kan jo være en bakdør der, eller vi har jo sett noen sånne... Chris jobber jo med noen sånne... Ja da, i forhold til det at det et... utenlandsk selskap for eksempel. Ikke sant? Men, ja, mm-hmm. Og det kan tenkes at det finnes noe sånn særlig i forbindelse med vare fra Østen, kan du si. Ja, ja, så jeg jo tro at... Ikke sant? Det har jo vært pratet med Huawei og ja, sånne ting og bakdører der ja, og spiongreier. Ja, og det holder jeg ikke for usannsynlig. Nei. Men i hvilken grad det var tilfelle i forhold til Siemens, det er ikke tenkt på egentlig. Nei, men da kan du tenke deg kanskje hvor dypt det greiene der egentlig stikker, for du stikker ja, unna inn i ja, noe alvorlig greier. Men samtidig så forsøker jeg på en måte å passe meg litt for at det blir for mye konspirasjon. Og, ja, men det er jeg jo veldig. Jeg tenker det, med en gang. Men ikke sant, jeg skal jo formidle disse tingene utad, og hvordan jeg opplever alt fra det å være varsler og hvordan rettssystemet funker og alt dette her, så må jeg på en måte passe meg vel for å tenke sånn, og fremstå som en konspiratør med masse rare klart teorier, for da blir du avskrevet med en gang. Med en gang, det skjønner jeg. Så jeg veldig forsiktig med det da. Ja. Men det klart, jeg gjør meg jo mine tanker, jeg også, som alle andre. Ja. Om at ting kan stykke mye dypere enn det vi liker å tro, eller kan forestille oss også, kanskje. Ja. Ja da. Men, avhøret og... Ja, og så, ikke sant, så går det jo da... Jeg blir jo utsatt for en rekke avhør, og til slutt så kommer disse tyskerne nordover da. Ja. Og det samme skjer der, og det eneste formålet deres, det var å dekke til saken, og få meg til å innrømme at det var flere enn meg. Og grunnen til det, fikk jeg jo vite senere, grunnen til at jeg trodde at det var flere enn meg, selvfølgelig så hadde sikkert dette notatet noe å gjøre, men det var engelsken i skrivet som var sendt til Tyskland. De mente at det var for bra at det kunne komme fra meg. Ja. Og det riktig. For jeg skrev det på norsk, og så oversatte kona det til engelsk. Ja. Ja. Sånn var det. Men i alle fall så gikk det jo noen måneder, og så valgte ledelsen å bare legge ned hele divisjonen. Og på den måten så fremstilte de det som at i og med at divisjonen er borte, så trenger man heller ikke en divisjonsøkonom. Så da fikk jeg sparken. Ja. Men i løpet av den tiden der, for du jobbet der en stund etterpå, ikke sant? For å få ut noen papirer, eller for å få noen dokumentasjon? Ja, det glemte jeg å si. For etter dette møtet, så gikk jeg jo tidligere hjem den dagen. Mm. Jeg husker jeg kastet opp og var helt ødelagt, altså. Mm. Og hadde jo egentlig tenkt å syke meg eller meg aldri mer komme tilbake. Jeg synes det var det verste jeg noen gang har opplevd. Hvis han går tilbake der, da, det er ikke kult, altså. Nei. Og så måtte jeg bare erkjenne det at det, altså, hvis jeg skal ha noe mulighet til å stå imot dette senere, så må du ha ut noen pappa. Så er jeg nødt til å komme tilbake og begynne å samle inn. Mm. Så da måtte jeg dra dagen etter. Jeg sov ikke den natta. Men, du var spion på en måte, det er noen som skulle ha ut papirer. Ja. Og det var det som skjedde, ikke sant? At jeg måtte gradvis, jeg hentet en dokumentasjon gradvis. Mm. Jeg var totalt utfryset da. Mm. Det var ingen som snakket med meg. Nei. Jeg husker at jeg gikk til den der kaffeautomaten. Da sto det jo folk der, men og i det jeg kom bort dit, så var de borte. Men hvor mange folk er det som jobber innpå her nå? Hvor mye har jeg pratet om? 100 stykker, eller? Husker jeg ikke hvor mange, men la oss si, det var jo, la oss si det sto en 4-5 stykker rundt denne maskinen da, om gangen, ikke sant? Og det var jo masse folk rundt i bygningen. Så alle var enige om at det var greit å snylte norske staten og drive med sånn underslag? Nei, men alle kjente jo ikke til det. Nei, ikke sant? Altså, de visste ikke saken. Nei, altså, ikke til varslingen. Nei, ikke sant? Men nei, de visste ikke grunnen, de visste nei, bare ja, altså, det de som ledelsen sa. Ja, de visste det ledelsen sa. Ja. Og det er klart, de lederne som var i møtet, de visste jo selvfølgelig om det. Ja. Og med en gang de visste om det, så spredde det seg jo til andre ansatte også. Så etter hvert så må jo ganske mange ha visst om det. På et eller annet nivå. Mm. Og veldig mange visste jo at det var jeg som var den som hadde forårsaket
det, altså disse ugreie tingene som skjedde i selskapet. Mm. Altså med miljøet, med arbeidsmiljøet. Det var ja. Noe, ikke sant? Det var noe kunstig og ja. Ja. Og jeg var jo en paria. Og samtidig med dette her da, så snek jeg meg jo inn på ulike steder, tok kopi av dokumentasjon som hadde jeg blitt tatt med det, ja. Så kunne du jo ha sparket meg på det, den bakgrunnen, ikke sant? Ikke sant? Nå var du skikkelig sånn... Og tok litt innenfor dressjakka. Spion var du nå? Ja, følte meg sånn. Ja. Jeg hadde jo parkert bilen på utsida av Siemens-området, ja. Fordi Siemens-området var jo dekket med kameraer. Ja. Og så, så benyttet jeg jo disse undergangene, fordi alle disse Siemens-bygningene var jo koblet sammen via sånn under, eller sånn tunnelsystem okay, ja. Under første etasje. Mm. Og der var det ikke kameraer. Nei. Så jeg gikk trappa ned dit, og så snek jeg meg gjennom disse tunnelene og gikk ut en bakdør ja. Opp til Linderud-senteret, hvor jeg hadde parkert bilen. Mm. Og la dokumentasjonen inn under setet der. Og det måtte jeg gjøre mange, mange ganger til jeg hadde fått bygd opp solid dokumentasjon. Da. Ja. Og jeg rakte jo før jeg på en måte ble utestengt. Det er rart de ikke ja. Prøvde å få deg bort, at de ikke skjønner. Men de tenkte kanskje du hadde allerede satt på de... Ja, men de prøvde jo det. Ja, de prøvde å få deg vekk. Ja, ja, og jeg hadde jo da involvert advokat, og, ikke sant? Så det, ja. Men samtidig så kunne de ikke stenge meg ute. Nei. Men de gjorde det da jeg ble sykemeldt. Da jeg liksom hadde fått så mye, at jeg mente at hadde jeg ganske bra med dokumentasjon, så orket jeg ikke mer. Og det var utrolig tøft, altså. Mm, mm. Det å bare gå dit, parkere. Nei. Altså, jeg følte at alle satt og så ut av vinduene, ikke sant, og så på meg, og ikke sant, her kommer kvislingen. Mm. For jeg følte meg som en forreder, og det er ganske rart, da. Mm. Fordi du er den eneste som liksom agerer på noe som... som egentlig er fundamentalt galt, så føler du at det er du som er den unormale. Fikk du ikke støtte hos noen i firmaet der, eller det hele tatt? Nei, ikke da. Men ja. Altså, jeg fikk jo støtte fra to, kanskje tre, ja. I et selskap med flere hundre ansatte. Ja. Så, ja, det var... Det er vanskelig å beskrive da. Men så ble det jo en, prosess hvor jeg valgte å ta det til media. Fordi jeg kjørte to ganger til Siemens Tyskland. Også til toppen, altså von Pirer i Siemens Tyskland. For å prate for å prate med dem? Ja, og da sto jeg frem med fullt navn. Ja. For å vise hvordan... Da hadde du med deg papirer og viste frem, ikke sant? Ja, ja. Altså, og jeg ble til og med kalt inn til, møte med compliance office der, da. Hva betyr det? Hva betyr det? Klagekontoret. Ja, sånn. Sant? Mm. Og så har man jo, ikke sant, etter denne saken... altså, det er utrolig mye som skjer da. Og jeg var jo veldig heldig, fordi samtidig som denne korrupsjonen pågikk i Norge, så bedrev jo Siemens det samme globalt. Okay. Ikke sant? Så det ble veldig stort. Det var ikke bare saken i Norge. Nei. Jeg ble til og med oppringt av SEC i USA, ja. Altså amerikanske børsmyndighetene, fordi de ville vite hvordan ting hadde forløpt i Norge. Åja. Fordi det skulle være en del av alt det som nå påvirket granskning rundt Siemens. Da. Oi. Yes. Så det ble jo en kjempestor sak. Ja. Og det enden på den visa var at du fikk jo en milliard dollar i bøte fra USA. Oh. Så fikk de 420 millioner euro i bøte fra EU. Oi. Men det var jo for så vidt en fartsdom for Siemens, da, for det, oh ja, de er så svære. De er så svære at det sluker dem jo greit. Oh ja. Og så måtte noen gå, og så måtte dette compliance office, direktøren der måtte gå. Ja. For det compliance office, da, klagekontoret, ja. Det ble jo ikke brukt til å beskytte varslerne. Nei. Det ble brukt til, som en sånn tidlig signal til ledelsen, når varslere kom til compliance office. Ja. Ikke sant? Så her har vi en idiot som, som må ta sånn om. Fy faen ja, sånn var det. Og,
Men altså, det skjer utrolig mye I den saken da. Mm. Du kan for så vidt lese om det. Jeg skrev en bok om det. Muldvarp I Siemens. Ja. Ja. Mm. Den har du ikke med deg her I dag, nei. Den har jeg ikke med meg, vet du. Nei, jeg tenker jo ikke sånn, vet du. Nei. Jeg burde markedsføre meg litt bedre. Vi legger ut linker og bøkelinker og sånn når vi legger ut podcasten. Vet du. Ja. Det går an og søker opp da. Muldvarp I Siemens, så får du sikkert utslaget. Han, jeg tror Chris på saken der, skjønner du. Vi har sånn der liten han driver. Og, vi har tre kameraer her, skjønner du. En kan være på dataskjermen, så han kan liksom bytte mellom. Ja. Men I alle fall så ble det en veldig stor sak, og det endte jo med, egentlig, så vant jo jeg I tingretten til slutt da, mm. Som følge av at jeg fikk oppslag I Finansavisen, mm. Først I VG, men de ga seg veldig fort, og så fulgte Finansavisen opp med skikkelig bra artikler, mm. som presset forsvaret til å ta noen grep, Mm. Man fikk på regjeringsadvokaten og så videre, men så viser det seg at regjeringsadvokaten hadde også mottatt ting og tang da, fra, fra Siemens leveransene. Ja. Ja. Og det ble jo også en stor sak som ble slått opp I VG. Ja. Så du fikk skikkelig rystet grunnvollen I hele Norge her? Ja, og regjeringsadvokaten de mislikte meg sterkt som følge av det. Og jeg opplevde jo også at de gjorde jo alt for å dysse ned den saken. Mm. De utga seg på en måte for å liksom være venn min, men de var tvert imot da. Mm. Og det var jo sånn at alle ønsket egentlig å legge det hele dødt og heller offre varsleren. Mm. At jeg ikke skulle vinne frem. Skulle bare fortsette. Ja. Men så vant jeg frem da, mm. I tingretten. Mm. Og så går jo en ny konsernsjef, Per Otto Dyb, ut og sier at nå skal saken ankes, det kan ikke sås tvil om vår integritet, og så videre. Og så nå skal vi få en advokatfirma med Melby og Beck, eller hva det var for noe, mm. Og så kjører vi til lagmannsretten. Mm. Hva slags midler sitter du på nå I forskjell til et sånt? Da var jeg totalt utkjørt og blakk. Og blokk. Ikke sant? Jeg hadde jo ingenting. Nei. Og jeg tenkte jo det at dette går ikke. Nei. Så selv om jeg var heldig med dommer I tingretten, en veldig rettskaffen fyr, det må jeg si at de har jo ikke møtt mange av. Nei. Nei. Og da jeg skjønte at dette kom til å gå videre, så tenkte jeg at jeg kom til å tape. Eller jeg kommer ikke til å fullføre løpet. Nei. Ikke sant? Så jeg var helt satt ut. Men heldigvis, på det tidspunktet, så ble det regjeringsskifte. Ja. Vi fikk inn en Arbeiderparti-regjering da, med forsvarsminister Krohn Devold ble byttet ut med Anne-Grete Strøm-Eriksen. Ja. Og jeg... det sier jeg nå kan takke Anne-Grete Strøm-Eriksen for at jeg på en måte sitter her I dag hvordan kan ikke du forklare for uten henne ja. Så hadde det ikke blitt etablert en troverdig granskning for det ble granskning på det yes, Dalseide-utvalget ja. De granska det ja. Og de konkluderte jo med at Siemens hadde jo svindlet forsvaret den lagmannsrettssaken da ja, og I og med at de konkluderte med det Den granskingskommisjonen, ja. så hadde jo ikke Siemens noen sak mot meg lenger. Nei. Da var det helt åpenbart at jeg var en varsler da. Ja. Og da gikk jo konsernsjefen ut da, og sa at de trekker ranken. Og liksom Monsen gjorde alt rett. Ja. Mm. Og så betalte de tilbake et beløp. Ja. Og så ble det en prosess hvor Økokrim tok ut en tiltale. Mm. For grovt bedrageri mm. mot Siemens. Mm. Og så gikk det politikk I det hele. Fordi det kom jo da nye lover I 2007, mm. som sa det at en leverandør som blir tatt for korrupsjon og bedrageri, da, mm. vil ikke kunne levere tilbud og svare på anbud I offentlig sektor. Og for Siemens mm. så var det svært alvorlig. Mm. Det medførte blant annet at de posisjonerte seg for å selge ut halvparten av selskapet.
Og de gjorde seg på en måte klar da, for at det kunne skje. Men så gikk det så mye politikk i dette her, også hos domstolen, da, tingretten. I 2011 så kom den saken opp, og tingretten mente jo da at beløpene var så små i forhold til denne milliardkontrakten, at dette bare var tilfeldig. Oh, ja. Og de så helt bort ifra notat og alle disse bevisene. Kommisjonen og... Ja, ja. Altså det... Altså, Siemens skulle ikke tape, og grunnen til det var jo at dersom Siemens hadde blitt stengt ute, så hadde jo det kostet offentlig sektor enorme summer. Ja, for du måtte bytte ut alt utstyret. Yes, de måtte bytte ut leverandør. Ja. Ikke sant? Og da ville du bytte ut alt det gamle. Jep. Ja. Og i tillegg til at Siemens leverte jo sensitive ting, ikke sant? Blant annet til forsvaret. Ikke sant? Nå begynner vi å snakke der igjen, ikke sant? Mm. Så de kunne ikke stelle Nei. De ute. Nei, kunne ikke. Nei. Og, det, og da er det jo sånn at noen er rett og slett for store, eller for viktige, ja. Til at de kan tas. Ha. Og Økokrim, de trakk seg etter denne tingrettsdommen. Så for, og jeg var på en måte stjernevitne, og det er helt dustete. Det skulle jo vært Dalseide, altså Soren skriver Dalseide med hans korps da, av etterforskere, som skulle stått i bresjen for det som ble avdekt. Hvem er han, Soren Skriver, Dalseide? Det var han som ble satt som leder for denne kommisjonen som skulle avdekke bedrageriet. Ja, fordi de ikke meg. Nei. Men de gjorde dette her for å diskreditere meg, ja. Og for å på en måte hvitvaske sin. Ok, så du vinner saken i tingretten. Kommisjonen sier at du har rett, du må, og ja. Siemens går ut, men et på, så gir de seg ikke for det. Altså. Nei, de gjør ikke det, fordi og det er her jeg tenker at, og det skjer veldig mye rart her også, Justisdepartementet var dypt involvert, for Siemens sto jo på trappene til å få dette nødnettskontrakten, som var mange ganger større enn denne forsvarskontrakten. Ja. Kjempekontrakt, om det var 10-11 milliarder kroner. Ja. Og jeg skrev jo til Justisdepartementet at de kunne jo ikke gå inn for Siemens før det var avklart hvorvidt de kom til å bli dømt eller ikke. Mm. Så da hørte jeg ingenting, og jeg ante at alt ble utsatt. Da. Mm. Ikke sant? Og så skjedde det helt, så skjedde det jo ikke helt sikkert. Det skjedde ting som gjorde at man posisjonerte seg på en måte som sørger for at Siemens, uansett om de skulle bli dømt, da, likevel kunne føre dette videre gjennom det at man etablerte bare noen dager før det nye regelverket trådte inn, altså korrupsjonsregelverket, så stiftet de selskapet Nokia Siemens. Ja. Og så var det da Nokia Siemens som fikk denne nødnettskontrakten. For en svær greie du stakk fingeren borti der, ass. Hæ? Ja. Og når jeg ser på det nå i ettertid, sånn i varslingsperspektiv og den sannsynligheten varsler har for å vinne frem, ja. så er det bare helt ubeskrivelig hvor flaks jeg hadde. Ja. For uten dette Dalseide-utvalget, så hadde jo jeg blitt fullstendig rumpekjørt. Var det derfor du sa når det kom inn en ny forsvarsminister? Ja. Og sånn er det. Og det ser man jo, ikke sant, når man snakker om dette med varsling. Da. Det, altså, det har forundret meg. Veldig. Jeg har jo gått gjennom varslingssaker som er rettsbehandlet fra min egen sak med Siemens og fram til i dag. Og det er vel, hva jeg regnet ut da, under 15% av varslere som vinner frem. Og de som vinner frem, de vinner egentlig ikke frem de heller. De får kanskje 100 000 kroner i erstatning. Og aldri jobb igjen. Ikke sant? De mister jobben sin og ender opp med ufør. Det er storyen for veldig mange. Sånn som for eksempel, jeg sier det, Paul Stenstad i Norvel-saken, som omhandlet sånn strålingsvarsling. Det at folk i byen kunne bli utsatt for stråling gjennom behandling av rør og sånn i gatene, rundt omkring i Oslo. Oh, at det var aldri hørt om. Nei, at firmaet ikke hadde beskyttet omgivelsene godt nok da, for den
strålebehandling de drev med I forhold til arbeid med rør. Altså jeg kan okay. ikke for mye om det tekniske der, Nei. Men I alle fall så den eksponeringen var farlig. Mm. Og dette her varslet jo Stenstad om, mm. og mistet jobben sin og ble trakassert og gjengjeldt og alt dette her. Tok det til tingretten, tapte fullstendig, tok kontakt med meg. Det her var vel I 2008. Og jeg satt meg inn I saken hans da, og hjalp ham. Mm. Og husk på at dette her var på den tiden da varslingsregelverket, altså disse varslingsreglene kom jo I januar 2007 de også, mm. Som en sånn vern for varslere. Mm. Nytt vern etter den saken. Ja, ja. Mm. Og han, Stenstad, han tapte jo I 2006, tror jeg det var, eller ja. før disse reglene var kommet I anvendelse. Ja. Og så, nå roter jeg, sorry, han tappte etter. Etter det? Etter dette her, ja. Mm. Og så vant han fram I lagmannsretten fordi han brukte nettverket mitt. Ja. Mm. Og fikk Trygve Staff blant annet som advokat, samme person som jeg da brukte. Mm. Og fikk da motsatt resultat I lagmannsretten. Det er ikke ofte det skjer, men han gjorde det. Mm. Og han fikk jo en erstatning på 100 000 kroner. Mm. Og reelt sett så hadde han tapt, altså når han gjorde opp regnskap da, ja. så hadde han tapt et par hundre tusen. Mm. Til tross for at han da vant saken, mm. så endte han opp med det, og han fikk jo altså jobben, det ble, han ble fortsatt utsatt for gjengjeldelser etterpå, og måtte bare slutte jobben. Mm. Og I dag så han ufør. Og det bare et eksempel. Sånn kan vi ikke ha det, Per Inge? Nei, vi burde ikke ha det sånn, men sånn har vi det. Mm. Og dette her gjelder jo ikke bare varslere. Det jo veldig mange som opplever dette her. Ikke sant? Vi alle flasket opp med at Norge demokratiets høyborg her I verden. Mm. Sant? Vi jo de fremste ja, ja, ja. På demokrati og ytringsfrihet. Og, mm. og langt på vei så det jo riktig. Mm. Men I forhold til, domstolene og rettsbehandling og når det gjelder makten som råder I Norge, mm. så hvis du bryner deg på den, Så merker du at det er ikke rettferdigheten som råder. Nei. Nei. Det en opplevelse av en stor urett, vil jeg si. Så disse her kjenner hverandre og har en slags sånn inside. Hva det som foregår egentlig? Det vanskelig å si da, hva mm. det som gjør det. Men jeg tenker jo at det ikke nødvendigvis sånn at man kjenner hverandre. Nei. Men man holder karrieredørene åpne ved å holde seg inne med makten mm. andre steder. Mm. Man vil ikke tråkke andre mektige personer på tærne. Nei. Nettopp fordi det kan stenge dører for en selv. Mm. Det det jeg tror kanskje den største utfordringen da, mm. I forhold til settingen her I Norge. Og ikke minst det at vi jo et lite land, mm. hvor små kommuner, så sitter jo mektige mennesker med ulike hatter til og med. Ja. Ikke sant? De bestemmer både på den ene siden og på den andre siden. Mm. Der vel relasjonene ganske sterke også I forhold til andre mektige mennesker. Da. Mm. Det har man jo mange bevis for. I sted også oppe så begynte du å prate om noe med advokater og dommere og den stilen der. Ja da. Altså, du tok fram en sak. Det riktig. Jeg har jo skrevet I Monsens Revelje om denne stakkars regnskapsmedarbeideren mm. I et firma som heter Store Stille. Samme. Ja. Mm. Det ganske utrolig. Det et firma eid av Jon Fredriksen. Ja. Ja. Oh, ja, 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 ja. Frontline. Frontline Management. Ja. Takk skal du ha. Mm. Jeg trodde ikke jeg skulle klare det. Ja. Og hun ble jo da sparket
med øyeblikkelig virkning, som følge av at hun ble anklaget av arbeidsgiver for at hun hadde misholdt sine plikter i jamfør en sånn returkommisjon mellom dette selskapet og et annet selskap. Da. Det var snakk om 100 millioner kroner. Mm. Noe som hun ikke kjente seg igjen i, og avviste at det var hennes ansvar og skyld. Men det holdt ikke. I tillegg så ble hun også anklaget for. Og så, du kan si på bakgrunn av det da, så hadde da arbeidsgiver også undersøkt e-posten hennes. Mm. Og i tillegg så hadde de undersøkt e-posten til en annen ansatt, som de da mente var mistenkt for kanskje å være involvert i det samme i forhold til denne returkommisjonen. Mm. Og så valgte hun å gå til sak. Mente at den avskjeden var ulovlig. Mm. At det ikke var bevis noe som helst. Men som arbeidstager og LO, så skal man ha gratis advokat og sånne ting? Nei. Ja, men, selv om du er... Jeg vet jo ikke om hun var... var i en eller annen fagforening. Ja, nei. Sant? Men det tror jeg kanskje ikke hun var. Nei. Men det er heller ikke sånn at fordi om du er medlem i en fagforening, nei, så vil fagforeningen støtte deg. Nei. Det merket jeg selv veldig godt. Åja, for jeg har akkurat meldt meg inn i LO. Er du misfornøyd med noe greier på jobben? Nei, vet du hva? LO, det er et av Norges mest suksessrike selskaper. Ja. De går med dundrende overskudd. Ikke sant? Ja. Skjønner du hva du lurer i det? Og det er ikke fordi de går inn og hjelper varslere, for varslere vinner jo aldri fram. Nei. Nei, og men, du vet, jeg kjører jo søpla i Oslo kommune, og det første de sa til meg, det er at du må være på jobben helt til klokka, når du har ikke lov å gå før tida, så kan den sparke deg. Og som vi søplekjører, vi går jo tidligere, alle mann, ja. Så det er alt egentlig... Da sparker dere alle sammen. Da. Ja, men da har de det over oss egentlig, da, at vi, hvis de vil. Ja. At ja, da, kan men, ta oss. Ja da, men samtidig så kan det kanskje bli litt veldig tydelig at de velger ut en hvis alle ja. Går tidlig, men ja. Nei, men de gjør det. Mm. Legger opp sånne løp. Jeg tror jeg har skrevet noe om det også, faktisk. Ja, nei da, men det at du er organisert, mm. det betyr ikke at du får bistand når du trenger det. Nei. Nei, det er helt avhengig av hvordan juridisk avdeling i LO vurderer saken din. Mhm. Og som regel får du tommeren ned. Ja. Ja. De er ikke villige til å fronte det, og de er jo ikke veldig sterke på dette med varsling heller. Jeg husker i forbindelse med Norvel-saken, det at han Stenstad fikk 100 000 kroner i erstatning, mm. Og likevel endte opp med tap, økonomisk tap. Det henger jo ikke sammen når du har vunnet i rettsapparatet. Mm. Så skal du faktisk vinne frem, ikke bare med noe ord, og en beskjed om at, eller en dom da, som sier at du vant frem. Mm, og ender opp som ufør. Ja. Men, og skvisa. Ja, men altså, han, ikke sant? Spørsmålet var jo det å få anka dette her til Høyesterett. For jeg ville jo ha anka erstatningsutmålingen, for jeg synes den er alt for lav for varslere. Mm. Og LO ville ikke være med på det. Nei. Nei. Og det ble tatt opp, vi var jo på radioen og debattprogram om det. Ja, med en LO-representant. Ja, med LO-representant. Det var som å sitte og høre på en arbeidsgiverrepresentant. Altså, jeg var helt dypt sjokkert. Ja. Og tenkte at, ja, de er ikke interessert i det. Hva kommer det da? Ja, det kan man jo bare spekulere i, men jeg tenker jo at også disse fagforeningene har på en måte mistet sin opprinnelige identitet. Da. Ja. De er ikke lenger til for deg og meg, nei. Men for seg selv. Det er en egen virksomhet. Med, som tjener penger? Yes, det er det handler om. Ja. Og at man bruker, ikke sant? Man gjør sin karriere der, mm. Man bruker det som karrieretrinn til andre steder, ja. Og det er det som egentlig teller, og hva slags suksess du kan vise til.
Og advokater som drar, som sier ja til å bruke penger da, på å hjelpe varslere, mm. som da taper i retten, mm. det er tap for, på flere måter. Både mister de penger, og dessuten så mister man seelse, fordi de ikke vinner frem i domstolene. Mm. Det er en dårlig sak å ta for dem. Det er en dårlig sak å ta for dem, ja. Så, men hadde de vært idealistiske, mm. så hadde de gjort det. Mm. Og de hadde gått ut med det. Og, ikke sant? Altså den jobben jeg har gjort, for eksempel, da, mm. det å undersøke, gå inn og se på alle disse varslerdommene de siste 20 årene, mm. det er jo bare jeg som har gjort. Ja. Og hvorfor det? Hvorfor er ikke det mer interessant for fagbevegelsen? Mm. Det er ganske sjokkerende. Mm. Men sånn er det. Og de bryr seg ikke. De, alle snakker høyt om det, hvor fint og flott og alt dette er, men egentlig så bryr de seg ikke. Nei. Så det må være en som har blitt begått urett mot, som har sett de greiene, som tar tak i dette, blir at det er sånn hele tiden med alle ting, sier jeg nå. Det er det. Og jeg jobber jo med det nå, ikke sant? På Monsens Revelle så driver jeg omtaler ganske mange av disse dommene, mm. og viser frem hvor... belemret de er med juks og bedrag fra mm. dommerne. Mm. Ja, for tilbake til den saken om Frontline her. For da glemte jeg det. Ja, ja for konklusjonen her er at den dommerstanden er så... Altså, vi var jo enige om at advokater er det luringer. Ja, ja. Jeg har jo hatt advokat, jeg husker jeg kom med tre forskjellige forklaringer. Jeg sa, hvem skal jeg ta liksom? Og bare tittet på deg, ta den beste der. Altså, det er ikke så viktig med sannheten her. Nei. Og sånn er det både for forsvarsadvokater og regjeringsadvokater. De kjører greier, det ser vi jo på uskyldige som blir dømt. Og det, yes. De leiter jo ikke etter bevis alle veier, og de skal vinne saken. Det er det som er greia. Yes. Og det er disse folka som blir dommere. Som blir rekruttert inn til domstolene. Mm. Og da kom du med et ganske godt forslag oppe i stad. Ja. Vi må utdanne egne dommere som ikke kommer fra advokatstanden. Yes, mm. det må være et eget utdanningsløp mm. for det å bli dommer. Ja. Mm. Da har du på en da måte... Da kan det være frittstående fra... Fordi du vet, alle disse advokatene kommer fra samme firmaer, og de kjenner hverandre sånn og sånn, og de vet hva som foregår av tull. Jeg er helt enig med deg. Ja, og det, altså det jeg tenker da, for det første så får man bygd opp en helt annen etisk plattform mm. på de som utdanner seg i den retning, mm. Dersom de klarer å holde det borte fra advokatstanden. Ja, for de er ikke etiske. Nei, de kan ikke være det hvis de skal vinne frem, ikke sant? Nei, de kan ikke være det. Det er råttende triks og skittende ja, knep ja, det er det. Hele veien. Ja, det er det der. Og det er det de drar med seg videre, mm. som dommer også, mm. tenker jeg da. Ja. Og det tror jeg, fordi når jeg ser på retorikken i domsavsigelsene, mm. så er det en typisk advokatretorikk, mm. hvor de holder unna helt sentrale sannheter, som egentlig taler for et helt annet utfall ja. Enn det dommerne har kommet til. Og her går ikke an å gå gjennom hva som har blitt sagt i retten etterpå, for som du sa opp i stad, det mangler lydbåndopptak, det mangler opptak fra retten. Ja da. Og det er umulig å gå gjennom alt sammen etterpå. Yes. Og så er det heller... er et problem. Det har de fått beskjed om for lenge siden, at dette skal på plass. Ja da. Men hvem er det som setter seg på bakbenet her og ikke får de der... Jeg mener, det er jo mikrofoner der. Ja, det er det vanskelig å bare koble til en båndopptaker her? Hva er greia? Det er domstoladministrasjonen da, som skal gjøre dette her. Mm. Men det gjør de ikke. Det er litt suspekt her, ikke? Jo, jeg tenker det. Sett i lys av min erfaring med domstolene, særlig i varslingssaker, mm. men også i barnefordelingssaker, mm. med minoritetskvinner, mm. som virkelig blir overkjørt i ja. Dette systemet. Og for eksempel NAV, ikke sant? Disse trygde... Ja, ja, ja. Mm. Trygdesaken er jo en kjempeskandale. Mm. Men det er jo en skandale fordi media, for en gang skyld da, virkelig har gått inn ja, i en setting yep. og avdekket det. Ja. Ikke sant? Altså, media er viktig. Ja, altså, hadde det ikke vært for Finansavisen hadde hjulpet deg den gangen, så hadde du heller ikke blitt noe, ikke sant? Nei. Og derfor, ikke sant, media er utrolig viktig. Ja. Men samtidig så opplever jeg at de svikter veldig. Ja. I stor grad da, i forhold til mm. dette her med å belyse dette med rettssikkerheten vår. Mm. Og folk går jo i den tro at vi har et sterkt rettsvern i Norge. Mm. Kanskje på noen områder har vi det,
Men på veldig mange har vi det ikke. For eksempel i arbeidslivet, altså særlig når det gjelder varsling, så har vi det overhodet ikke. Nei. Og det er en grunn til at man etter innføringen av disse varslereglene likevel fortsetter å spikke på regelverket for å, ikke sant, altså lovgiverne våre, politikerne, de forsøker jo liksom å presisere slik at dommerne skal følge det som, som er satt da i loven. Mm. Men så gjør det det ikke, varslerne taper like fullt, og så kommer da nye spikkinger, men det samme skjer igjen. Dommerne ignorerer det. Ikke sant? Så dette med lovverket, det blir på en måte en sånn veiledende greie, som dommerne vurderer selv om de skal følge eller ikke. Og så er det vel sånn at dommer blir på en måte veiledende tidligere dommer også? Ja, for jeg husker jo fra rettssaker der de som bare står, ja, her er sånne, noen sånne dommer som ligner, og så står han andre regjeringsadvokaten der med statsadvokaten og sier, ja, her har vi en lignende sak med strenge dommer. Ja, så liksom, de tidligere dommer former rettssystemet da. Ja, og det tenker jeg også er litt problematisk da, dette her med det at man henter inn folk fra ulike steder, altså eller advokater da, kanskje først og fremst, så det, altså det med konsensus på domsutfallene, skulle jeg ønske at det var litt mer av, kanskje ikke i varsling, der er det konsensus, for det varsler vinner jo ikke frem, men det at man kan sammenligne disse ulike rettsutfallene og se at det er at det dommerne på en måte har litt den samme rettesnoren da. Men jeg opplever at ofte så er det jo ikke sånn. Man har liksom en dom som sier det, og så en annen dom som sier det helt motsatte. I to tilsynelatende ganske like saker, ikke sant? Så det er veldig vanskelig å forstå det. Men det behøver ikke bety at det er noe galt med det. Altså, det var mange detaljer der som mener man ikke har fått med seg, ikke sant? Men i alle fall, det jeg med sikkerhet kan si, det er at i varslingssaker, som jeg virkelig har satt meg inn i, så er domstolene holdt på å si illojale mot lovverket. Ja, for det, hun ble jo dømt, hun der i frontline. tilbake til den igjen. Vi bare hoppet av resultatet det som, der. Det som skjedde der var at hun ble jo bare avfeid i tingretten. Ikke sant? Altså, frontline management, de snoka jo e-posten hennes. Ja. Ikke sant? Og så fikk de en bot for det da. På 100 000 kroner i tingretten. Men samtidig så mente tingretten at det var jo grovt det at hun hadde liksom snakket med en annen ansatt da, om disse forholdene. Ja, for det nevnte du ikke noe om i sted. Det har du ikke nevnt om her nede. Nei, altså hun snakket med en annen ansatt, da, diskuterte litt per e-post om mulige tvilsomme forhold som skjedde i selskapet antageligvis. Ja, men dette kom ikke fram i rettssaken, eller? Jo, det kom fram i rettssaken. Ja, det gjorde det. Men det var ikke grunnen til at de... Nei, fordi altså, de hevda jo, altså arbeidsgiver la til grunn da, eller anklaget henne for å drive med innside, altså at hun brøt med innsidereglene i forhold til dette med aksjer og på børsen, ikke sant? Men for å bryte de reglene, så må man jo faktisk... Tjene penger på det. Tjene penger på det, eller formidle det til andre eksterne. Ikke sant? Og hun hadde jo ikke gjort det. Det var to ansatte som seg imellom diskuterte disse forholdene. Og det skjer jo i alle virksomheter. Du bryter jo ikke med innsidereglene av den grunn. Nei. Men det la tingretten vekt på. Det var svært alvorlig, og det samme gjorde lagmannsretten. Men i alle fall tingretten, de ga henne da 100 000 kroner. Altså at Frontline Management måtte betale 100 000 kroner i erstatning for at de hadde snoket e-posten hennes. For på den måten de gjorde det, var jo dypt ulovlig. Så det de gjorde, de fant to ting der. De fant noe som omhalte noe snusk innenfor Frontline, men det ble ikke lagt vekt på i det hele tatt, men så fant de altså en samtale mellom to ansatte som omhalte noe som kanskje kunne ha noe med noen aksjekurser. Ja, blant annet at de fant mer da. Ikke sant? Det var e-postkommunikasjon mellom de to, hvor de fant ting som de hengte seg opp i. Ikke sant? Som de mente var alvorlige forhold. Hva det var helt sånn presist, konkret, så detaljert informert er jeg ikke. Men i alle fall så ble jo det arbeidsgiver hørt på at det var grunnlag for å gi vedkommende sparken på dagen.
Så hun vant da ikke frem i tingretten, men hun måtte ikke betale motpartens saksomkostninger. Mm. Og så kommer det da til lagmannsretten. For hun anker. For hun anker, ja. Mm. Og det skjønner jeg jo veldig godt. Mm. Og lagmannsretten sier, ja, ja, det var jo alvorlig med denne e-postlokingen, da, men ikke så alvorlig. Så vi skreller av fra 100 000 til 20 000 kroner. Mm. Hun fortjener ikke mer enn det. Og så dessuten så synes vi at dette her, hva regnskapsmedarbeideren hadde gjort, det var så alvorlig at vi er nødt til å gi en saksomkostning for selskapet, for Frontline Management, 600 000 i tingretten, ja, og så 600 000 i lagmannsretten. Så hun fikk en smell på 1,2 millioner derfra, mm. pluss en nedjustering av den lille seieren hun hadde, mm. fra 100 000 til 20 000 kroner. Ikke fuck med Frontline, var beskjeden. Ja, ja. Til et av, altså, og det, altså, det å gå frem på den måten, overfor en regnskapsmedarbeider som egentlig ikke hadde gjort noe galt, det eneste som virkelig ble bevist, det var jo at Frontline Management hadde snoket e-posten ulovlig. Mm. Så det er, dette henger jo ikke sammen. Og det å gi en regnskapsmedarbeider saksomkostningene til arbeidsgiver, hvor lederen er en av verdens rikeste mennesker. Mm. Altså, hva slags signal er det? Nei, men du skal bare si noe rart om han Fredriksen, fordi hvordan han skapte seg den første formuen der, var at han fikk lov å, som den eneste rederen, fikk lov å kjøre mellom Iran og Irak-krigen, ja. Fredag i gulfen der. Mm. Det er noe muffen, sa jeg. Ja, det kan godt være. Og bare han som fikk lov å kjøre der, andre tørte ikke fordi de, ble, de kunne bli senka, men han hadde fritt leide der. Hvem var det som... Ja, hvorfor fikk han fritt leide der, tror du? Jeg vet ikke, det er et eller annet, det er noe muffins her. Samme som Onassis gjorde det samme der og tjente seg rik på det der. Ja, da, men penger, vet du, det smører godt. Det. Og noen har veldig mye av dem. Ja. Ja. Og så de er beskyttet av en eller annen høyre mektigere hånd der, altså. Ja, da. Men sånn er det. Men du, Per Yngve, du ga deg jo ikke med den. Det holdt jo ikke for deg å varsle en gang. Neida. Ikke det. Sant? For at du... Jeg er jo en... Du er jo en varsler. Ja, jeg fikk jo fyrtårspris etter Simensaken. Ja. Og jeg fikk Solarprisen. Mm. Og fikk jo veldig mye kredd, kan du si. Ja. Og jeg beholdt troverdigheten min. Ja. Jeg vant frem. Det var jo kjempeviktig. Ikke sant? Mm. Og det var jo fryktelig vanskelig for Simen selvfølgelig. Mm. Men det gjorde jeg, og jeg har holdt mye foredrag om saken. Mm. Og så etter hvert så jeg skrev en bok, og så begynte jeg å søke jobber igjen. Mm. Jeg husker jeg måtte gå, jeg søkte mange, mange steder. Mm. Og jeg var egentlig ganske dårlig på den tiden, psykisk nede. Ja. Jeg hadde ikke fått hentet meg etter den prosessen. Mm. Og det må jeg si, det å stå i en sånn varsleprosess mot Siemens, som er et av verdens største selskaper, mm. jeg visste at jeg hadde alle mot meg, mm. i tillegg til at jeg hadde forsvaret mot meg, mm. jeg hadde regjeringsadvokaten mot meg, mm. Og jeg hadde ulike instanser, justisdepartementet. Så jeg følte at det var mange mektige mennesker, mm. som ikke ønsket at jeg skulle vinne frem. Mm. Og det tok veldig på. Både jeg og kona fikk jo drapstrusler. Ja, ja. Det er såpass. Ja, ja. Jeg skulle skytes da. Mm. altså det var en ugrei tid da. Ikke sant, men og det er greit. Du skal skytes, men når du begynner å gå på familien og sånne ting, så må du tenke annerledes. Altså. Ja da. Og det er klart, jeg skal innrømme at jeg tenkte at det kunne hende at det kom en serber en dag, da. Mm. Ikke sant? Og ja, ja. Fått, fått litt betaling. Altså, det har, men altså, i etterkant så blir det jo litt åpenlyst, men det har jo skjedd ting her i Norge, altså det er jo... Som ikke kan forklares, ja. Ja, ja da. Mm. Datt jo en ut av et hotellvindu i København her, ikke sant? Så ja, det skjer ting. Ja, da. Det er vanskelig å vite. Ja. Ikke sant? Men, og det gjør at, og jeg var jo paranoid, jeg, ja. Til en viss grad. Mm. Og samtidig så var det en veldig viktig egenskap, faktisk. Og ikke ha tillit til noen som helst. Mm. For det gjorde at jeg i alle fall fikk det ut, altså den dokumentasjonen jeg hadde. Ikke og, sant? Ja, ja, ja. Nei, altså det, paranoiaen er på en måte for å beskytte deg. Ja, det er det.
Så det, ja. Det må man ha. Men i alle fall så søkte jeg mange steder, og jeg kom jo til intervju mange steder. Mm. Men egentlig så var det jo interessert å høre historien. Ja. Og så var det i spørsmål om å velge en kranglefant som meg, eller en annen med tilsvarende kvaliteter, da, eller kvalifikasjoner, så valgte de heller den andre. Mm. Bedre å være på den sikre siden. Mm. Og så kom jeg til Fretex, ja. Øst-Norge, med den daglige læreren som var der, hadde et annet syn på det. Ja. Og tenkte at jeg var en ressurs. For, og en bra mann. Ja, nettopp fordi jeg var en varsler som hadde sagt ifra. Mm. Det, så, jeg kunne ikke tenke meg at hvis du har rent mel i posen i bedriften din, så er jo det et reklame for bedriften å ta inn en som er varslet, for her er det, liksom, her er det strøket. Ja, det er jo sånn man må tenke. Og det husker jeg tenkte den gangen også, at er det ikke flere som ser det der? Da? Ja. Eller hva betyr dette egentlig? Hva betyr det? Ja, hvorfor vil de ikke ha med? Er det, hva slags fanter jeg er en driver med? Ja. Men ja. Jeg endte opp i hvert fall i Fretex da, i 2008. Mhm. Og ble administrasjonssjef der. Mm. Og det gikk jo veldig bra. Da fikk du endelig orden på økonomien, og endelig så ble det orden igjen. Ja, jeg fikk liksom kommet meg da. Mm. Det tok ganske lang tid. Ja. Og etter hvert som jeg liksom klarte å glemme saken, jeg slutta med foredrag og ga blaffen i alt som hadde med varsling å gjøre. Ja. Fram til 2016, så ble jeg da valgt inn av de ansatte som styremedlem i konsernselskapet. Fordi det skal være en som fra de ansatte inn i styret der også? Ja, eller to da. Ja. Men jeg var en av de. Ja. Ansatt valgt representant da. Ja. Ikke sant? Og det var vel loddrekning. Og det første som kom på bordet er jo et varsel på konsernsjefen. Fra noen av de ansatte? Ja. Mm. Og så ser jeg det da. Ja. Og jeg er jo sånn laget. Jeg husker jeg sa det den gangen i forbindelse med Siemens-saken, at jeg kommer aldri til å varsle igjen, med mindre jeg har liksom fått meg en annen jobb, så kan jeg si fra etterkant. Ja. Men da vet jeg at hadde jeg gjort det i Siemens-saken, så hadde det jo aldri skjedd noen ting. Nei. Det skjedde jo nettopp fordi jeg ikke kunne gi meg. Mm. Jeg måtte legge press der jeg kunne legge press da. Mm. Fordi jeg fortsatt var ansatt i Siemens. Mm. Ellers hadde jeg jo gitt opp for lenge siden. Mm. Hvis jeg hadde fått meg jobb et annet sted. Ja. Ikke sant? Men likevel da, når jeg da kom i den situasjonen i Fretex, sitter i styremøte der, eller det var vel ikke styremøte, vi hadde bare fått mottatt disse e-postene da. Og så ser jeg jo ganske raskt at denne varslingen har jo noe for seg. Mm. Så at det, og det er jo varsling om arbeidsmiljø, kan du si. Arbeidsmiljørelatert varsling, noe som egentlig er det vanligste. Ok. Ikke sant? Altså myndighetene vil egentlig ha varsling om økonomi, og ikke sant, alt som dreier seg om penger. Mm. For da er de interessert. Ja, da er de interessert. Mm. Siemens-saken var jo det. Mm. Mens arbeidsmiljø, det er ikke like populært. Og det er egentlig litt feil, fordi samfunnsøkonomisk så vil et godt arbeidsmiljø bidra veldig. Klart, ja. Det er helt åpenbart. Ja, ja. Det er en stor samfunnsmessig betydning at vi klarer å ha gode arbeidsmiljøbetingelser i Norge. Klart, ja. Så det er en kjempeviktig del å si fra ham når ledelse ikke klarer å håndtere det på en skikkelig måte. Ja, samfunnsøkonomisk. Ja. Ja, ja. Mm, og, det klart, ja. Men det virker som mange har glemt da. Mm. Men i alle fall så må jeg jo jeg er jo bygd sånn da, at jeg kan liksom ikke la være å agere dersom jeg har muligheten til å gjøre det. Mhm. Samtidig som jeg visste at, sier jeg fra ham dette her, det gjelder konsernsjefen, så mister jeg jobben. Mm. Så jeg dro hjem til kona og diskuterte dette her. Ja, ja, ja. Er du klar for den? Ja, ja. Hva tenker du? Vi finner vel ut av dette vi. Men jeg tenker at jeg må liksom agere på det. Ja. For ellers så vil jeg jo aldri kunne respektere meg selv igjen.
riktig. Ikke sant? Fordi når du gjør en ting sånn, et veivalg sånn, så blir du sånn. Jep. Det akkurat det. Og jeg kunne ikke leve med det, Nei. Egentlig. Nei. Da hadde jeg, da, og da tenkte jeg at da ville jeg alt jeg har gjort tidligere. Hva er viktigst? Ja. Da, alt jeg har gjort tidligere ville da på en måte vært forgjeves. Ja. Da har jeg liksom blitt den samme ulla. Samme feige ulla. Det ville jeg ikke. Nei. Så jeg tok det videre. Tok det opp med styret. Så viste det seg at styret, resten av styret, da, det er øverste ledelsen i Frelsesarmeen. De har jo vært med på dette her. De var med på hele den prosessen mot denne personen som ble, etter 25 år i selskapet, ble tuppet ut. Fordi han hadde sagt imot konsernsjefen om sitt fag. Da. Okay. Det ble ikke tatt godt imot. Og så ble han utsatt for diverse gjengjeldelser. Ja. Men disse Frelsesarmeen-folka her... Er de kristne? Er det en sånn kristen gjeng det der? Eller? Det skal jo være det. Men det å være kristen er ikke det samme som å være redelig. Nei. Nei, det er to helt forskjellige ting. Ja, det er det. Jeg tviler ikke på at de tror på Gud og Jesus. Det. Men hvor sterkt de tar innover seg de ti bud, Nei. Det er jeg mindre sikker på. Ja. Og for meg så er det, det er ekstra kvalmende da. At det er noen som forfekter ikke sant altså Gud og Jesus og edle verdier mens i virkeligheten så er det noe helt annet det får jeg avsky for og det må jeg si at jeg opplevde i rikt mann i Frelsesarmeen det er jo det er som å banne i kirka dette her for veldig mange som er opplever Frelsesarmeen som en veldig god samfunnsstøtte og det er de grasrota i Frelsesarmeen altså ærevære dem det er veldig flinke folk men det er en kultur på ledelsesnivået som eksisterer og for alle nye som kommer inn i den ledelses det ledelsesskiktet de endres gradvis til å bli en del av den samme kulturen. For gjør de det ikke, så er de ute. Vet du, jeg har tittet litt i den boka til Erling Folkvord om hvordan korrupsjon, det virker som alle ting etter hvert rotner litt på rot, for det kommer litt sånne skurkete folk inn, så til slutt så slipper de bare inn skurker. Til slutt er det bare skurker som sitter der inne. Det virker som alle ting er litt sånn. Altså. Hvis du skal endre på et miljø, ikke sant? Et etablert miljø som er representert gjennom mange mennesker. Du har en gruppe på kanskje 10-20 personer, så må du kvitte deg med alle sammen og få inn nye for at du skal få et helt annet miljø. Ja. Det er den eneste måten, i hvert fall så må det komme inn et flertall da, som på en måte kan drive ut disse dårlige vippene fra gamle og etablerte. Ja. Det må liksom en, på en måte en sånn revolusjon til. Ja. Og så gikk det jo som det måtte gå da. Ja. Et par måneder etter at jeg varslet, så ble det holdt et møte, et hemmelig møte på Losby Gods, hvor konserndelsen, uten å informere de andre lederne i datterselskapene, besluttet at min stilling som administrasjonssjef, den skulle erstattes av en annen stilling. Ja, det er måten å gjøre det på, ikke det? Det er måten å gjøre det på. Ikke sparker deg, men den stillingen trengs ikke lenger. Og da gjøre meg til en ubetydelig, eller utmanøvrere meg da. Ja. Ikke sant? Og med det så visste de jo også det at det er bare spørsmål om tid før Monsen... ikke gidder å jobbe der lenger. Ja, man stikker. Og det var en av... 15-16 gjengjeldelser jeg ble utsatt for i den prosessen. Ja. Og så kom da møte med tingretten, og det var en ganske tvilsom opplevelse. Denne dommeren her var helt forferdelig. Og jeg sier det rett ut, han var både inkompetent og uredelig. Og jeg kan dokumentere det. Og den samme opplevde jeg jo i lagmannsretten.
For hvorfor er det du som må ta saken? Når det, du får jo egentlig en varsling fra en anonym fyr, eller? Ja, ja. Anonym. Nei, han var ikke anonym. Nei, han var ikke anonym. Nei, nei. Så, men det ikke egentlig han som må ta den saken videre? Eller hvorfor er det deg? Ja, han har jo forsøkt å ta det videre til styret. Jeg satt jo som en del av styret. Ja. Øverste organ i virksomheten. Mm. Men jeg var jo da ansatt valgt representant. Mm. Og ansatt valgte representanter, de er egentlig staffasje. Ja. Ikke sant? Mm. Det er ikke de som styrer. Nei. Det er ledelsesvalgte representanter som styrer. De passer på å ha flertall. Ja. Og det var mye, mye som foregikk der. De saboterte jo den første granskningen. Granskning? Det ble jo en granskning av hele saken. Jeg fikk jo tvunget frem det. Ja. Hva slags, hva betyr det en granskning? Hvilke folk, hva slags folk? Det er jo da gjennom den varslingskanalen som var etablert. Jeg hadde jo jeg var jo med å etablere den varslingskanalen i Fretex-systemet ja. På bakgrunn av min kompetanse på det området. Ja. Og vi hadde jo da en varslingspartner i et advokatfirma. Ikke sant? Og når et varsel ble sendt, så havna det der. Mhm. Så går de inn og gir tilbakemelding til styreledelsen og til et par andre aktører i virksomheten. Da. Mm. Sånn som konserntillitsvalgt og så videre. Mm. Ja. Nå mistet jeg litt tråden. Nei, altså, hvordan kom vi i tingretten? Og hvorfor, jeg spurte egentlig hvorfor var det du som måtte gjøre det? Men du, ja, det var riktig. Mm. Ja, og da blir det jo sånn at det skal jo behandles i styret. Ja. Ikke sant? Det kommer jo som en sak for, eller det skulle behandles av styreleder. Mm. Men så vil jeg at det skulle behandles i styret. Mm. Ikke sant? Og kjempet for det, og fikk det gjennom etter hvert. Det ble mye rabalder ut av det også, men det ble en behandling. Så fikk vi da behandlingen gjennom dette, denne varslingskanalen, dette advokatfirmaet i den andre enden, som da ble sabotert fordi styreledelsen, det øvrige styret, så at dette advokatfirmaet ikke kunne påvirkes. Så de engasjerte, først så saboterte de dette, denne granskningen, som gjorde at granskningslederne trakk seg, sa at dette her kan jeg ikke være med på. Han opplevde det som svært utidig, da. Det han ble utsatt for. Åja. Hva snakker vi om nå? Han ble utsatt for press? Han ble utsatt for beskyldninger. Ja. Han ble beskyldt for å ha, knytninger til meg. Aha. Ja. Mm. Og det er jo helt feil. Og det var basert på noe... at noe som angivelig sto i min bok, Muldvarp i Siemens. Mm. Erling Grimstad. Ok. Mm. Hvem var det som oppnevnte disse granskningsfolka? Mm. Altså det er på en måte en viss automatikk da. Ja vel. Sant, i utgangspunktet. Men altså, jeg fikk jo med meg de ansatte i å kreve at vi måtte bruke vår egen varslingskanal til å granske et forhold. Ja. Og ikke la styre, lete frem en annen, et annet advokatfirma, som vi ikke hadde noe kontroll med. Mm. Ikke sant? For vi hadde en viss erfaring med dette advokatfirma som sto for den varslingstjenesten vår. Mm. Og vi var trygge på dem. Mm. Og derfor så ønsket vi ikke. Men den varslingstjenesten som du prater om her, var det noe som du hadde fått i gang? Det er det noe? Fagforening? Nei, det er rett og slett bare noe som... altså, på en måte så har det kommet som følge av dette regelverket, ja. Varslingsregelverket fra 2007, okay. Hvor det også har vært krav til arbeidsgivere om liksom å... riktig nok ganske vage krav da, om det å etablere liksom noen kriterier for, i forhold til varsling. Ja. Man skal ha gjort seg opp en, man skal ha bevisst gjort seg ja. Litt dette med varsling, ikke sant, og ha litt kunnskap om det, og sette seg litt inn regelverk og så videre. Okay. Men Fretex dro det jo lenger, men tidligere personalsjefen der, som var veldig flink, han og jeg,
gikk sammen og fikk satt på plass eller etablert et varslingssystem som gjorde at ansatte kunne via nettet melde fra anonymt, for eksempel, ja. Om ting de hadde på hjertet som de mente var alvorlig kritikkverdig forhold. Mm. Ikke sant? Og, som da, og det er jo bra! Det er kjempebra. Ikke sant? Og det, var, og, ikke sant? Og det er sånn som skaper tillit, og det ble lagt inn i våre etiske retningslinjer, ja. Og så videre. Mm. Sant? Og så da, når det da kommer en varsling, mm. så, og ikke sant? Når det kommer varsling på ledelsen, mm. så gjelder ikke disse rutinene og reglene lenger. Da er det andre ting som trår inn. Ja. Mens varsling på lavere nivå, mm. så er det egentlig... er det grei skuring egentlig, ja, ja. Å følge disse prosessene. Mm. Men de blir bare ikke fulgt i, når varslingen gjelder de som er høyest i organisasjonen. Det så du i Siemens-saken. Mm. Det er ingen jeg vet om som hadde bedre utbygget varslingsprosesser og rutiner enn Siemens. Nei. Men de misbrukte de jo. Mm. Ikke sant? De hadde lagt dem opp tilsynelatende ikke sant? For USA. Da. Mm. Men de håndterte det på en svært varslefintlig måte. Så det ender i tingretten dette her? Ja, det ender i tingretten. Jeg taper jo. For ikke noe gehør. Han mente at det var helt naturlig med omstillingen av virksomheten at min rolle som administrasjonssjef skulle forsvinne. Ferdig. Ok, så du det du går til sak med, det er din egen sak? Det er ikke varslingssaken? Ja. Nei, det er helt riktig. Ja. Ikke sant? Fordi varslingssaker, jo. Altså etter at de saboterte den første granskningen, ja. Så fikk de jo et nytt selskap, advokatfirma Grette, mm. og, som da utarbeidet en rapport på bestilling. Mm. Og det kan jeg si rett ut, for det ser jeg jo, og jeg kan bevise det. Og jeg har konfrontert disse granskerne med i etterkant, mm. og blant annet, altså de kommer med sånne helt, altså det er så lovbrytende, lovstridig, granskning som de har holdt på med, at det eneste årsaken til at de har gjort det er at de har fått til en avtale mm. med ledelsen i Fretex Frelsesarmeen, mm. og som Fretex Frelsesarmeen har betalt noen millioner kroner for. Mm. Sant? Og det er at jeg ikke skulle vinne frem, og at de har overholdt alle lover og regler. Mm. Ferdig. Ferdig. Men du mister jobben din, og det er det du går til sak med. Det er det jeg går til sak på, ikke sant? Og, mm. og så underveis i den prosessen der, ikke sant, så kommer det da, plutselig så er det snakk om en omorganisering. Mm. Ikke sant? Og da går jo alarmklokkene på med en gang. Plutselig, rett etter varslingen, rett etter at jeg liksom har tatt i ordet for at det som skjer denne personen er ugreit, mm. at jeg kommer til å forfølge det, mm. Så blir det snakk om en omorganisering fra konsernledelsen. Mm. Og så tar det bare et par måneder, så uten at jeg vet om det, så er min stilling borte, eller blir allerede planlagt bort, lenge før omorganiseringen starter. Da. Ja. Men også setter i gang en omorganiseringsprosess basert på ting som egentlig ikke er strengt tatt nødvendig. Mm. Og de gjør det et sånt omfang, nettopp for å... Kamuflere... Ja, kamuflere gjengjeldelsene, kan du si. Mm. Fordi, og ikke minst det at... Altså det som var spesielt i min sak, da, det var at jeg fikk med meg hele direksjonen. Jeg fikk med meg ledelsen i Fretex Øst-Norge til å ta dette varslet. Ja. Til å sende dette varslet. Mm. Ikke sant? Så, og det er jo helt uvanlig mm. at en ledelse i et selskap går mot konsernledelsen. Ja, men det gjorde vi, mm. alle sammen, og vi var en veldig sammensveisa gruppe. Mm. Så det konsernledelsen måtte gjøre da, det var jo omstrukturere på en sånn måte at makten ble sikret hos konsernledelsen. Mm. Ikke sant? Så at de pulveriserte rett og slett makt utover i organisasjonen. Mm. Så de endret på hele organisasjonsstrukturen, slik at de fikk all makt. Og de satt seg selv inn i alle posisjoner i styret og så videre. Mm. Så det var jo da... Så du mente du hadde en ganske god sak når du gikk til tingretten? Ja, ja.
Ja. Jeg hadde jo en god sak, ja. Og jeg skulle ha vunnet det, ja. Helt klart. Det var ikke tvil om at jeg var utsatt for massive gjengjeldelser, og jeg kunne jo dokumentere det, ja. Veldig tydelig. Ja. Og så er det jo sånn, det står faktisk det at dersom arbeidsgiver ikke kan sannsynliggjøre noe annet, så skal det legges til grunn at jeg har blitt utsatt for gjengjeldelser. Ja. Ikke sant? Når jeg legger frem bevis for at jeg har blitt utsatt for det. Mm. Men sånn er det ikke. Og da, kan du lese dommen etter, hvor det så liksom etter en samlet bevisvurdering, så har Monsen utvilsomt ikke blitt utsatt for gjengjeldelser. Mm. Så at det er den type retorikk. Ja. De forklarer jo ingenting. Nei. Og når de forklarer noe, så gjør de det på en løgnaktig måte. Og tingretten er nå en ting. Der ble jeg i hvert fall ikke, der måtte jeg ikke betale motpartens saksomkostninger. Så kommer jeg til lagmannsretten. Hvem er det som hjelper deg økonomisk her nå med advokatutgifter? Det er jo ingen. Det er jo ingen, det. På det tidspunktet, nei, ikke sant? Det er jo et kjempeproblem. Mm. Du som varsler, mm. du blir jo personlig ansvarlig. Ja. Ikke sant? Mens, mm. Og du står da mot en arbeidstager, som og mot synderne, mm. som bruker virksomhetens midler. Mm. Ikke sant? Så for ja. Dem så betyr det ikke noe. Nei. De har jo ikke noe å frykte, mm. mens du har jo alt å frykte og tape. Mm. Så det er, altså, den konstellasjonen der er jo i seg selv, altså, i utgangspunktet, helt forferdelig. Mm. Så hvis du ikke får hjelp fra fagforeninger eller sånn, mm. Eller at du er svært bemidlet, mm. så er det jo galskap, ja. Å gjøre det. Mm. Men jeg var gal nok til det da. Ja. Og jeg fikk smake det. Mm. Og jeg ble jo idømt motpartens saksomkostninger, okay. I det jeg ble tuppet ut av virksomheten. Ja. Sånn? Ja. Jeg fikk jo da totalt 500 000 kroner i kostnader, mm. samtidig som jeg ble fra dem stillingen. Mm. Sånn? Mistet jeg jobben. Og det skal man da betale tilbake. Ikke sånn? Det er jo helt, helt hårreisende, samtidig som domstolen da tar bort den muligheten til, for meg til å betale tilbake. Jeg har jo plutselig ikke lønn lenger. Nei. Ikke sant? Så det var det som skjedde i lagmannsretten? Det som skjedde i lagmannsretten. Og det som da også viste seg var jo at Anne-Katrine Haug-Hustad, som var hoveddommeren der, mm. Som skrev en... jeg tok jo opptak. Jeg sa ingenting om det. Men jeg tok jo lydopptak. Du har alle lydopptakene fra retten? Ja, jeg har lydopptak fra retten. Ja, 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 ja. Og jeg kan jo bevise at det hun skriver i den dommen, ja. Er juks og løgn og fanteri. Ja. Ja, ja. Ja. Og så gjorde jeg en nærmere sjekk av henne da. Og så viser det seg at hun har jo fartstid fra regjeringsadvokaten. Mm. Hun var hos regjeringsadvokaten. Den gangen. Under Siemens-tiden. Mm. Og gubben hennes jobber også hos regjeringsadvokaten fortsatt den dag i dag. Mm. Ja. Og dette her er jo det her er jo forhold som hun er pliktig til å opplyse om, mm. jamfør om det er domstolloven paragraf 108 eller hva det er for noe, mm. Så er det pliktig til å uttale seg om ting som kan ha betydning for deres habilitet. Mm. Men hun holdt helt munn om det. Mm. Ja. Så de fikk tatt Monsen til slutt der? Altså. Der fikk de tatt rotta på Monsen. Fader. Og så, ja, og så fikk jeg jo hjelp da, Fritt Ord, til å ja. Anke til Høyesterett. Mm. Fordi også de mente det var sterkt urimelig ja. At en forsvarlig varsler i akt som god tro mm. skal ende opp med motpartens saksomkostninger. Mm. Og, mm. For hvis det er sånn, så vil jo ingen tørre å varsle. Nei. Og det går så mye mot det helt grunnleggende for varslingsinstituttet, mm. at dette ville de ha prøvet i Høyesterett. Mm. Men Høyesterett bare avfeide det tvert. Og prøvde jeg menneskerettighetsdomstolen, og fikk akkurat det samme der. Mm. Så du sitter med deg gjelda det nå? Nei, jeg fikk jo, jeg har jo gjort opp det da. Ja. Ja da, så, men, ved hjelp av andre, og ja. Ja. Så jeg har hatt mye støtte. Mm. Da, ja. Så du har opparbeidet et stort nettverk innenfor ja, det da, med varsling? Ja, ikke sant? Sånn sett er det ikke synd på meg. Nei. Men ikke sant? Det er jo litt komisk da. Mm. Jeg ser det jo selv at her kommer Monsen, riksvarsleren, mm.
Og jagger varslerne igjen, ikke sant? Hva er dette for en tulling? Selvfølgelig. Men, så jeg, og det var jeg klar over den gangen jeg vurderte det også, men jeg tenkte at jeg måtte gjøre det likevel. Så fikk det bare bli som det ble. Ja. Og det ble heller ikke noe særlig avisskriver om det. Og det er veldig lite mediefokus rundt varslingssaker. Og når det er fokus på det, så er det aldri fokus på selve dommen, og hvorfor dommen ble som den ble, sett opp mot det som ble sagt i rettssalen, det som ble dokumentert i rettssalen. Ikke sant? Fordi hadde media gjort det, så ville det sett hvor store avvik det er mellom domsavsigelsen og det som faktisk foregikk. Ikke sant? Og hvorfor det er sånn, det er ikke godt å si, men kanskje er de redde for at rettsoppfatningen til folk skal rokkes ved. Ikke sant? At men, man tar bort den tryggheten. Fordi vi ser at det blir begått feil på feil, ikke sant? Ja, yes. Men det er det motsatte som skjer da. Det er det motsatte som skjer. Ja. Og da er vi inne på dette med Ytringsfrihetskommisjonen som la frem sin rapport da. For det var vel en ukes tid siden. Hvor de da forstått ikke hadde i sitt mandat å ta for seg ytringsfrihet i arbeidslivet. Nei. Men de valgte likevel å gjøre det. Mm. Og så snakker de om, de kommer med anbefalinger i forhold til samarbeid mellom LO og NHO, at man skal komme og drive med noen kampanjer og gjøre noen endringer i lovverket. Vel og bra det. Men det er ikke et ord om premissgiverne for ytringsfrihetsrommet i arbeidslivet. Og hvem er premissgiverne? Det er domstolene. Mm. Ikke et ord. Og for meg så blir da det hele, det virker nesten sånn ironisk, det er jo feikt. Mm. For det er ingen som tør lenger nå, nei, ikke sant? Og at en ytringsfrihetskommisjon ikke våger å snakke om domstolene i det perspektivet, altså det blir jo komisk. Eller skremmende. Veldig skremmende. For det er helt åpenbart, det er jo som en dommer på fotballbanen. Ikke sant? Hvis dommeren gir et lag lov til å takle stygt, så fortsetter jo dette laget å takle stygt, og enda styggere i neste omgang igjen, ikke sant? Og det er akkurat det som skjer i arbeidslivet også. Det er en grunn til at arbeidsgivere skyver grensene sine, og det er derfor en grunn igjen, som en følge av det igjen, at flere og flere arbeidstagere blir redde for å si ifra. Samtidig så har det blitt verre og verre å være arbeidstager her i Norge også. På grunn av EU og alle som kommer inn her. Det er sant, og dette her med deltidsjobber. Og vikarbyråer, yes. Og det er vanskelig å få faste stillinger og sånne ting. Ja. Så det har blitt vanskeligere. Ja, og det er jo maktstrukturene som sørger for at det ikke skjer. Ikke sant? Eller at du har jo liksom, altså, ja, det er jo to sider av en sak da. Du har, ikke sant, arbeidsgiversiden, de er jo interessert i å kunne svinge seg fort i et svært konkurranseutpreget samfunn. Det skjønner jeg veldig godt. Samtidig som arbeidstagersiden vil ha det mer oversiktlig og en trygghet for sin fremtid. Ja da, jeg skjønner. Men begge deler må jo kunne gå an og få til på en god middelvei. Men jeg føler at på en måte den beste tida er over. Ja, ja. Ikke sant? At man nå går tilbake mer og mer, hvor arbeidsgiver får uforholdsmessig stor makt. Og der burde jo domstolene vært med og satt grensene og tydelig markert at dette er ikke greit. Dere får ikke lov til å gå frem sånn. Nå får dere si. Men i stedet så er det arbeidstagerne som får saksomkostninger på flere millioner kroner. Det er helt vilt. Ikke sant? Det er helt vilt. Hvem tør? Hvem tør? Hvem tør? Hvem tør? Og dette er spiralen. Ikke sant? Og det er, synes jeg, det er fryktelig leit at det heller ikke blir adressert i rapporten til Ytringsfrihetskommisjonen. Det er rett og slett kjempeskuffende. Ja.
Per Yngve. Ja. du øre i huden? Nei, nei, ja. Nei, men det har vært to spennende saker, og det du prater om veldig, veldig spennende og aktuelt, og den blir nødt til å bli tatt tak i. Ja, altså, jeg må jo si det, at altså, nå må jeg markedsføre meg litt, ikke sant? Gjør det, gjør det. Så at med Monsens Revelje, ja. Jeg gjør litt som deg, jeg skriver jo ett innlegg hver uke, ja. På søndager, som omhandler dette med ytringsfrihet og varsling. Mm. Sånn at, og jeg går veldig mye inn på dommer og domsavsigelser. Mm. Sånn, at, sånn som, og ikke nødvendigvis i varslingssaken, men vet ikke om du har fått med den Allan Henriksen-saken? Jeg har selvfølgelig jeg har fått med meg, vi snakket litt om det også. Ja, den helt drøy. Den drøy. Det endte jo med at han ble virkelig utsatt for et justismord. Ble av domstolene fremstilt som en pedofil. Ja. Uten at han var det. Mm. Utvilsomt ikke. Mm. Og det endte jo da med at han valgte å ta livet sitt. Ja. Og la det ut på video. Og, yes. Så, og det var helt drøyt. Jeg husker det der i fjor. Ja. Du hadde lyst til at jeg skulle gå litt inn i den saken der, men jeg må jo ha noen til å prate om det. Ja, du anbefaler kanskje at advokaten hans ville... Kanskje, men, kanskje. Men jeg tror nok det en del som altså, de som var rundt han, ja, de ville nok kunne si ganske mye om det der. At han hadde et nettverk rundt han? Ja, det hadde han. Mm. Med, også lærere fra samme skole. Ja. Så det var mange som vitnet for han. Ja. Det fremgår jo ikke av dommen. Det der så drøyt. Han la ut altså, en video av seg selv hvor han sier ha det og solgte leiligheten og gikk og skjøt seg på sykehuset. Yes, han sa jeg har mistet totalt trua på rettsvernet vårt, på samfunnet. Jeg orker ikke å leve i et sånt miljø som dette. Så jeg takker for meg. Og det ganske sterkt. Mm. Og det noen som bærer et ansvar for dette. Mm. Jeg er helt enig, den saken må belyses mer. Altså. Ja, det burde den. Mm. For det jeg husker var egentlig bare noe på Facebook. Jeg husker ikke at media tok så veldig tak i det, eller gjorde det? Nei, det gjorde ikke det. Det var vel et par lokalaviser som tok tak i det for å glatte over. For å glatte over? Ja. Mm. Ikke, altså de var faktisk med på å fremstille Allan Henriksen som en psykisk syk person. Mm. Basert på at han hadde selvmordstanker som ungdom. Men det er fryktelig mange ungdom som har selvmordstanker. Mm. Mm. Men det ble brukt mot han av disse mediene. De tror jeg hadde en helt egen agenda. Og det ble det veldig mange reaksjoner på. Bra tips, Per Yngve. Skal ta takker. Ja. Tusen takk for at du kom. Tusen takk for at jeg fikk komme. Ha det. Hei da.